Troslaget og litt mer på det formelle igjen. Vi markerer de spillerne som vi har en runde antall kamper. Og da er det stort sett det som går på 0-0 bakerst, som blir mest markert. Men vi markerer også de midt imellom med blomster. Det er tre spillere som er tre unge spillere. Yngve. Ung. Som er passert 50 kamper. Så da kan han Tommy, Yngve og han Per Christian komme fra. Det var det. Det var det. Det var det. Det var det. Det var det.